Hallo alle sammen, og velkommen så masse tilbake til en ny video her på min kanal. Tenkte egentlig bare jeg skulle vlogge litt for dere i dag. Jeg er på vei for å hente Emma. Vi skal ha en liten sånn content-dag faktisk. Og vi bare skal liksom filme, ta bilder og bare sånn gjøre det. Så det blir hyggelig. Oh, please ikke fall nå, det blir så dumt hvis den faller. Det er liksom 19 grader og full sol ute, seriøst. Takk Gud. Men jeg skal bare snakkes når jeg har kommet til Emma. Hallo. Det er en spion. Literally. The inches are back, honey. Ok. Hei dere. Hei dere, alle sammen, vennene våre. Hvis dere ser at jeg har deodorantstein, så ser dere ikke det. Og kanskje du skal ta noen selfies i bilen. Ja. Det er liksom kult, sånn all black. Skikkelig. Oh my god. I made the perfect you in my head. Ok. Å ja! Denne her er faen meg rå. Ok. Ja, Adele sender. Åh, det er jævlig dårlig gjort. Hvordan har dere det, dere? Jeg klarer ikke å slutte å ta på håret mitt. Jeg vet, det er jævla annoying. Seriøst. Ikke hat på meg! Hvordan har dere det? Tror ikke de kan svare. Jeg tror de kan skrive i kommentarfeltet, da. Unnskyld, jeg mener ikke å klikke. Nei. Så du er ikke inn på sushi i dag? Ja! Sushi! Hei, sushi all day, every day! Ja. Sushi every hour! Slay! Kan du ta noen bilder av meg i byen? Nei! Det var liksom det vi skulle i dag, ja. Jaaa, jeg skal ta! Oi, disse er ikke mine. Åh, herregud, har jeg de her? Yay! Stakkars Mia, når hun skulle legge seg 9:30 i går, så sto noen utenfor døra hennes og banket på. Oh my god! Ja, og Olivia lå der. Olivia lå der og bare, hva var det? Å nei! Så gikk det litt tid, så hørte hun bare sånn, sånn, utenfor. Og så skrudde TV-en seg på. Oh. Så hun var sånn, er noen inne? Oh my god. Men så var alle vinduene sånn igjen da, så hun visste at det ikke var noen inne. Så skummelt. Dere, i går så var vi på en liten roadtrip, like we do, you know. Og så møter vi på to måkeunger. Og seriøst, hun ble angrepet av en jævla sint måke. Dere kan min forhistorie med måker, og det er ikke hyggelig, og seriøst, måka bare prøvde å hakke seg inn i bilen. Ja, men virkelig, det var dritskummelt hegnet, så dere bare, jeg bare, jeg bare been through hell before. Ja. Cause I hate to see you leave. Turning the lights out and holding to the tight. We are back. Pictures are taken. Faen, det er varmt her, altså. Åh, få det ned. Let's go get the sushi, I'm starving. Sushi, hey. Come and follow ya. Good shooter. Yay. It really was. Pretty boots. I wanna get you out of my lips. Har du hørt den nye sangen til Demi? Nei. Kan vi høre på den? Jeg liker den skikkelig, det er litt en rocka. Me leaves rehab again. Så glad jeg prøvde å synge, så kunne jeg ikke det. Var ikke den rå? Nei. Not your cup of tea? No, it really wasn't, but Men jeg føler at jeg begynner å bli sånn rock chick. Sånn heavy metal og sånn. Bare fordi det er en estetikk. Nei, det er ikke tumbleren min engang. Ok. Du går ned til sushi. Vips med 160 kroner da. Jeg skal jo det. Hore. Seriøst. Kall meg hore igjen og ja, det er det siste du gjør. Hore. Ok. Cute. Ja, jeg visste du kom til å si det. Ok, vips meg nå, jeg har bare 3 kroner for det. Det har du ikke. Nå er klokka litt over 3, det ser ikke dere, men jeg vet ikke helt hva vi skal i dag egentlig. Vi skal bare spise sushi nå i hvert fall. Nå kommer han tilbake her. Sånn, da fikk du det til. Trodde ikke du at jeg skulle det? Dette er ferdig. Coca-Cola Light. Vi er på Burger King. Skal bare ha noe å drikke på. Ja. Om jeg bruker extensions, nei. Nei, det er naturlig. Slutt å spørre. Slutt å spørre. Jeg er så trøtt. Er du trøtt? Ja.
sier hun når den foran kjører. Ok. Oh my god, så goals de to var. Høyne! Så goals de to var. Det var det ikke. Kommer rett fra Anneby. Å, braus. Jeg hadde egentlig litt babys uten grunn. Egentlig faktisk. Sorry. Synes du så ut som en bull for seg. Men du så faktisk bra ut. Jeg så faktisk litt bra ut. Men sånn, jeg så bare ut som jeg hadde sånn gigantisk forehead. Men hvorfor gjør ikke jeg det? Fordi... Nå skulle du kjøpe deg. Hei, kan vi få en stor Cola Zero? Ja. Og en stor Fanta Exotic. Du burde så King Kylie era, sånn på ekte. På ekte, men det er det jeg vil også i livet. Ok, så jeg tenker sånn, vi starter bare hjørnet der, og så... Slay. Ok, dere, jeg trenger hjelp. Heine er sliten og har ikke energi. Hva skal vi gjøre? Vet ikke. Forresten, denne er faktisk jævlig bra. Ikke for å være that basic bitch, men denne er dritbra. Ja, det er den faktisk, dere. Det er faktisk dritbra. Dere kan til og med få rabatt på den hvis dere vil. Har du? Jeg husker ikke helt hva koden min er, men jeg kan skrive den. Heine BE15, tror jeg. Da tenker jeg snart bare kjøper meg en sånn stand til... Det kameraet her. To the core. To the core. Hei. Realness. Å nei. Alt går til helvete. Men det kan være den holder seg da. Nei. Der. Hei alle sammen. Nå er jeg i Oslo med Adele, som er å fikse litt sånn klær og litt sånn. Der. Og vi skal på VG-lista i dag. Nå er det jo, altså, det har ikke vært VG-lista siden 2019. Jeg er jo så gira. Klokka er faktisk 6 nå. Vi skal dra herfra om en halvtime faktisk, så vi må bare raske på. Det ser ut som, altså, et helvete. Nei, ikke med den. Nei. Men du må ha det skjørtet. Det er i hvert fall det eneste som er sikkert. Men svart eller hvit... Åja, av den der singleten, holdt jeg på å si. Vi skal dra bort nå om en halvtime, for da starter Harm og Hegseth og liksom har noen sånne live-pod-greier. Og så starter hele skiten klokka 8. Det er så mange bra artister som skal. Så vi gleder oss jo. Det regner, så det er jo litt deran trist, men jeg føler det alltid regner på VG-lista. Vi har egentlig bare startet med et par kalle, hvis det er lov å si det. Ikke pils, men eplesider og lychee og lime og veldig sånn girly, men hei, la oss være i fred! Oh my god, ja! Antrekk nummer to, kamerfolie. Ah, det var fint da. Slay. Det var fint. Ja, dritfint. Men prøv med den svarte da, så ser vi hva du liksom liker best. Men jeg synes egentlig det er fint at det er liksom litt lyst. Det er tross alt sommer, selv om det regner. Jeg skal jo være helt lys, så det er jo klart at dette går jo rett til H. Takk er ekstremt med det. Steak egg, liksom. Steak egg? Steak egg? Skal jeg få VG-lista 2022? Hei! Litt godt. Godteri. Nå har vi kommet oss ut, det regner jo. Det er jo helt for jævlig. Vi er på vei bort nå. Det er litt kaldt, i tillegg til at det regner, så det hjelper jo ikke sånn veldig på. Men jeg tror det blir veldig bra uansett. I'm excited. Alt for Balin. Alt for Balin, vær så snill. Ok, så nå har vi kommet til faktisk stedet. Og vi har kommet til der hvor det skal være, og det regner fortsatt. Ja, men det går bra. Det går bra. Vi lever bare en gang. Vi lever bare en gang. Slam. Det er en halvtime senere, og det er bare seriøst er så kaldt. Det regner, og Harm og Hegseth er på, men sånn, det er bare... Vi vil inn i Golden Circle. Det er bare å ha hatt en poncho. Everything will be okay. Men uten en fucking poncho i tillegg, funker det ikke i det hele tatt. Vi koser deg. Hahaha.
And that's how it is. What did you know about it? Men det tar så lang tid. Hvor lenge det til klokka 8 nå? Halvtime! Det en fucking halvtime igjen. Bra vending. Konserten ikke ferdig, men vi så kalde gjennomklesvåte, og det bare there's no way in hell at vi fortsetter å være der nå. Så vi gikk hjem. Vi koster sett oss se det live på TV. Virkelig, jeg tror vi bare ser live videre. Ja. For det ser ikke om alle av oss. Fy faen. Det lurer jeg på om var litt bedre at vi sitter her hjemme og ser på det stedet. Fy faen. Kom akkurat inn døra, er så iskald. Det der er faktisk noe av det sykeste jeg har vært med på, som dere høres. Så jævlig kald. Det helt vilt. Ja, nå kommer Benson Bowen, ja. Kjør han! Akkurat når vi kommer hjem. Benson! Vi ser i hvert fall på det herfra. Herre min Gud.